Kjære alle sammen, så har vi lagt bak oss nok et år, og i dag så retter vi blikket fremover og ønsker 2023 velkommen. Når jeg snakket til dere i fjor, så oppsummerte jeg de to siste årene som uvirkelig med pandemien som hadde herjet verden. Vi gikk inn i 2022 med fortsatt stort søkelys på å håndtere koronaen. En stor del av befolkningen lot seg teste ved symptomer og tok vaksinen både 1, 2, 3 og 4 ganger. Og det var det viktigste tiltaket for å være personlig og for fellesskapet. En fellesdugnad for å redusere faren for smittespredning, og som gjorde at vi gikk inn i 2022 med optimisme og så frem til å kunne leve mer normale liv igjen. Så gikk det et par måneder, og så skjedde det forferdelige og meningsløse i Ukraina, som gjorde at 2022 kommer til å bli skrevet inn i bøkene som et historisk turbulent og urolig år. Og vi har alle sett sjokkerende bilder fra et land i vårt nærområde i Europa, et land i krig med millioner mennesker drevet på flykt. Krigen har jo påvirket hele verden. Her i Norge merker vi ved økte priser på strøm og andre varer, og rentene som har gått i været. Dette påvirker den enkeltes privatøkonomi, det påvirker næringslivet, men det påvirker også oss som leder kommunen. Ingen kunne forutsi den pris- og renteøkningen som kom, og vi har nå måttet revurdere og endre flere av planene som vi la i desember i fjor. Strammere kommuneøkonomi som følge av økte renter og prisstigning har ført til at vi har måttet ta noen valg som vil være upopulære for noen. Men det påligger både bystyret og den administrative ledelsen i kommunen å ta ansvar når slike situasjoner oppstår. Krigen i Ukraina har bare tapere, og det er bare én mann som er ansvarlig. Vi fordømmer krigshandlingene i Ukraina, samtidig som vi støtter det ukrainske folket i kampen for å få fred og få lov til å leve i et fritt og demokratisk land. Den norske regjeringen har sagt klart fra om at Norge skal stille opp og ta ansvar. Det har vi gjort blant annet ved å ta imot flyktninger. 31 000 har vi tatt imot i 2022, og neste år skal vi ta imot 35 000. Kristiansund har og skal ta imot vår andel av disse flyktningene. Jeg har fått mange gode tilbakemeldinger om hvor godt vi har tatt imot disse vi har bosatt så langt. Jeg vil derfor takke alle som har bidratt til en god mottakelse av flyktninger. Enten du jobber i skolen, du jobber i flyktningetjenesten eller på helsestasjonen. Dere som har stilt opp som frivillige i Røde Kors eller på frivilligsentralen. Dere som er med i lag, organisasjoner eller på andre måter har bidratt. Eller til dere som rett og slett har vært gode naboer og sagt hei og velkommen når dere har fått nye naboer fra Ukraina. Tilbakemeldingene på TA er at det betyr veldig mye for de som kommer flyttende til et fremmed land. Jeg husker spesielt en episode selv der vi hadde med mange ukrainske barn med sine mødre til en KBK-kamp her i øst. Det var lett å se at dette var barn som ikke hadde det bra, og det flere savnet sin far som var hjemme i Ukraina med våpen i hånd. Det var det sterkt å se reaksjonene til disse flotte barna når de frivillige i KBK bidro til at de fikk en stor opplevelse. La oss fortsette med å ta imot flyktninger på denne måten, i fortsettelsen også, med husrom, hjerterom og trygghet. Det har tross alt skjedd mye positivt i Kristiansund og på Nordmøre i 2022, og vi ser at det fortsetter inn i 2023. I de neste årene vil heisekranet bli symbolet på Kristiansund. Heisekranen på Nordmørskaia er for lengst på plass, og byggingen av campus har startet. I løpet av året så vil vi få se det prektige bygget som vil reise. Vi nærmer oss allerede målet vi har satt oss om å ha 1000 studenter på campus ved åpningen i 2024. I tillegg så har mange andre tegnet kontrakter på flytting. Ja, det har vært så stor etterspørsel at byggetrinn 2 allerede er under planlegging. I Langveien og på Kongens plass vil andre heisekraner snart være på plass. Riving av gamle Langveien ungdomsskole har startet, og bygging av Nordmøre kulturhus er i gang. Det blir fantastiske nye lokaler, både til operaen, til museum, til bibliotek og til kulturskolen. Det blir et bygg som vil skape kulturelle ringvirkninger, vil være vitamininnsprøytning for hele regionen. Kommunen har også mange andre byggeprosjekter som nå kommer på løpende bånd. Sykehuskampen har også preget oss i mange år. Et nytt fellessykehus er under bygging på Hjelset. Vårt ansvar er å jobbe for at det fortsatt skal være et best mulig tilbud ved sykehuset i Kristiansund. Den jobben fortsetter vi også inn i 2023,
og bystyret skal snart beslutte hvilke kommunale tjenester som skal inn i sykehuskroppen, nettopp for også å kunne bidra til å styrke det tilbudet helseforetaket skal ha i sykehuset. I tillegg til alt som skjer i kommunal regi, så skjer det mye positivt i næringslivet. Det skal gjennomføres spennende byggeprosjekt på fiskeribasen av GC Riiber og andre. Det skjer også mye i Dale Næringspark, i Melkvika Næringspark, i Pilotveien og på Vestbase. Det er også gledelig å se at det gamle LO-bygget er smekkfullt av aktivitet, og også der skal det bygges videre ut, blant annet med kommunen som leietaker. Dette er bare for å nevne noe av det som skal skje fremover. Ja, det skjer også tilsvarende mye i våre nabokommuner, så det er all grunn til å være optimistisk på vegne av regionen. Vi har alle muligheter, her vi ligger ytterst mot havet. Vi nærmer oss også slutten på frivillighetens år. I juni så hadde vi en fantastisk markering av frivilligheten i ishallen i Folkeparken. Der fikk vi synliggjort den utrolige bredden vi har av frivilligheten i kommunen. Frivilligsentralen har gjort en fantastisk jobb og bidrar til å sy sammen det enorme tilbudet som vi har. Frivilligheten er jo limet i samfunnet, og jeg vil takke dere alle som på ulike måter bidrar i et lag eller i en organisasjon. Det er jo vinn-vinn. Det er både sosialt og meningsfylt å få være med å bidra, samtidig som at den bidrar til at andre også skal få et tilbud for å kunne leve et meningsfylt liv. Og endelig blir Atlanten stadion snart ferdig. Det er få, om det finnes noen kommuner som kan vise til så mange gode idrettsanlegg som vi har i Kristiansund. Med friidrettsbane, masse kunstgressbaner både ut og inn, med badeland, med Brotthallen, den nye klatrehallen, Kristiansund stadion, med isbanen, Nordvesthallen, flere andre haller, alle nærmiljøanlegg, Skjerpa-trappa og alle de andre turløypene, og mye, mye mer, ja, da har vi alle muligheter til å gi alle et godt tilbud. Jeg oppfordrer derfor enda flere til å engasjere seg i frivilligheten, nettopp for å kunne bidra til at alle skal få et godt tilbud. Så vil jeg si noen ord om KBK. KBK har jo blitt Nordmøres stolthet. Dessverre så rykket vi ned Obos-ligaen 2 minutter på overtid i siste kamp. Vi har i 6 sesonger på øverste nivå fått erfart hvor viktig KBK er for Nordmøre. La oss fortsette å støtte Kristian og laget også i 2023 i Obos-ligaen, slik at vi raskest mulig får oppleve eliteseriespill på Nordmøre igjen. Til slutt så vil jeg takke alle ansatte i kommunen for en fantastisk innsats også i 2022. Det ble nok et år med en annerledes hverdag. All ære til over de 2000 ansatte som har jobbet dag og natt for å sørge for at de kommunale tjenestene ble utført på tross av den pandemien som har vi vært gjennom. Om du jobber i skolen, du jobber i en barnehage, på et sykehjem, i hjemmetjenesten, i bohabilitering, i barnevernet, på en helsestasjon, eller med vei, vann og avløp, i administrasjon eller en annen kommunal virksomhet, ja, da har det vært nok et annerledes år, som har satt oss alle på en prøve. Så nok en gang, tusen takk for innsatsen i 2022. Nå håper vi på mer normale dager, selv om det har blitt vanskeligere å si hva som er normalt lengre. Jeg vil også takke bystyret for et godt samarbeid i et krevende år. Jeg vil takke for engasjementet i alle råd og utvalg. Både eldreråd, råd for mennesker med nedsatt funksjonsevne og ikke minst ungdomsrådet har vist stort engasjement i 2022. For ungdomsrådet ble arbeidet krona med at vi fikk åpnet Bakgården ungdomsklubb nå i høst. Alle stemmer er viktig i politikken, men jeg oppfordrer flere unge til å engasjere seg i politikken. Og så får vi som har vært med i mange år ha et spesielt ansvar for å ta godt imot dem og involvere dem i de politiske prosessene. Helt til slutt. Vi har vært flinke til å vise samhold og til å passe på hverandre under pandemien. Vi har visst at det er i fellesskap og i samarbeid vi løser de små og store utfordringene. La oss fortsette med det også inn i 2023. Det er da vi har størst sjanse til å utnytte de mulighetene som nå ligger foran oss. Jeg gleder meg til 2023 og ønsker dere alle sammen et riktig godt nytt år.